Damer og herrer, her på Follo Folkehøgskole. Bruk ullundertøy. Hvis jeg kunne gitt deg ett tips for fremtiden, ville det vært å bruke ullundertøy. De langsiktige fordelene med å bruke ullundertøy er bevist av forskere, mens resten av mine råd bare kan bevises av min egen erfaring. Jeg vil gi bort disse rådene nå. Nyt skjønnheten og makten du har som ung. Tiden går. Du kommer aldri til å skjønne gleden av ungdommen før du ser den er borte. Men stol på meg. Om 20 år ser du på bilder av deg selv og ser det du ikke ser nå. Hvor mange muligheter du hadde, og hvor fabelaktig du så ut som ung. Du er ikke så tjukk som du tror du er. Ikke bekymre deg for fremtiden. Eller bekymre deg, men vite at det å bekymre seg er like effektivt som å prøve å løse algebra ved å tygge tyggegummi. Dine virkelige bekymringer i dette livet er ting som ditt bekymrede sinn ikke engang tenker på. Den type bekymringer som overrasker deg helt uventet. Karaoke. Ikke vær hensynsløs mot andres hjerter. Ikke la mennesker være hensynsløse mot ditt. Si unnskyld. Ikke bruk tiden din på sjalusi. Noen ganger er det kulest. Noen ganger er du den kjedeligste. Løpet er langt, og på slutten er det bare mot deg selv. Husk komplimentene du får. Glem fornærmelsene. Hvis du finner ut hvordan en gjør dette, lær meg. Ta vare på gamle kjærlighetsbrev. Kast regninger. Tøy. Ikke bli nervøs om du ikke vet hva du skal gjøre med livet ditt. De mest interessante personene jeg kjenner visste ikke hva de skulle gjøre når de ble 22. Noen av de mest interessante 40-åringene jeg kjente vet enda ikke. Drikk tran. Vær snill mot ryggen din. Du vil savne å ikke ha vondt i den. Kanskje du gifter deg, kanskje ikke. Kanskje du får barn, kanskje ikke. Kanskje skiller du deg som 40-åring. Kanskje du danser fugledansen i ditt gullbryllup. Uansett hvilke valg du tar, ikke bekymre deg. Ikke vær redd. Alle tar sjanser i livet akkurat som deg. Men stol på meg når det gjelder ullundertøy.